Da skal jeg vise hvordan du bruker et keramisk skjerpstål til å vedlikeholde kniven. Så du holder den i venstre hånd, og så holder du kniven sånn lett og ledig i høyre hånden. Og ca. 15 graders vinkel. Hjørnet på eggen mot tuppen på andre side. Det er ikke om å gjøre det så fort som du klarer. Gordon Ramsay-stil. Forsiktig, sånn. Et par ganger er nok. Gjør man det med jevn mellomrom, så holder kniven seg skarp lenge.